Dette er jo vanlig russisk måte å krige på, hvis du ser på Tsjetsjenia-krigen, det var to av de på 90-tallet. Så det er jo et fryktbasert styresett. Det er veldig sensitivt, dette området Østersjøen. Jeg er på jakt etter de kontroversielle tingene som ingen vil snakke om. Menn kan ikke diskutere abort. Hvorfor kan dere ikke det? Her er Stavrum og Eikeland, en podcast fra Nettavisen. Velkommen til Stavrum og Eikeland. I dag har vi med oss Janne Haaland Matlari, professor i statsvitenskap ved Universitetet i Oslo, og nylig utgiver av boka Demokratiets langsomme død. Men i Ukraina, der gikk det fort. Ja, det gjorde det. Kan Putin stilles for en internasjonal krigsforbryterdomstol? Ja, hvis du får tak i ham så. Det er jo problemet, ikke sant? At det foregår jo veldig mye som er brudd på Genève-konvensjonene, det som heter in bello-reglene da, i krigføringen, at man skyter sivile, at man ikke har proporsjonal utøvelse av makt, altså veldig mye, veldig mange brudd, og også våpen som er veldig skadelige for sivile, sånne termobariske våpen. Så det er mye man kunne gjort hvis man hadde vedkommende. Ja. Er det noe av det verste du har sett? Nei, dette er jo vanlig russisk måte å krige på. Hvis du ser på Tsjetsjenia-krigen, det var to av de på 90-tallet, så var jo det mye verre enn det vi har sett nå. Grosjny ble jo nesten bombet sønder og sammen. I sånne konflikter som dette, så har vi på en måte lett for å demonisere folk på andre siden. Men er det riktig å demonisere Putin? Nei, det er jo forhåpentligvis en rasjonalitet der i det han gjør, det får vi jo virkelig håpe på. Det blir en eller annen forhandlet løsning, tror jeg, til slutt. Og det blir, hvis Putin overlever dette som president, som jeg vil anta, det er mer sannsynlig enn det motsatte, så vil jo Vesten måtte forholde seg til Putin kanskje i 10 år pluss videre. Mm. Men det er ikke så veldig populært, det han har gjort blant altså, de som er nærme han. For altså, de hadde det jo sinnssykt godt før krigen. Altså, nå tenker jeg på de som jobber i Kreml. Ja, oligarker, men også de som jobber i Kreml og sånt. Altså, mange hadde det vanvittig godt. Det har de ikke lenger. Tror du ikke det er veldig misnøye nå at, for å få tilbake noe av det de hadde, at Putin må bort? Jo, men hvem skal gjøre det? Altså, hvis du så på det møtet i Sikkerhetsrådet, hvor han satt 10 meter fra de andre, og de kunne snakke en og en, og støtte forslag om å anerkjenne disse to fylkene da, som egne stater i Ukraina, så var det jo en som snakket feil da. Og han sa jo at han er for å innlemme disse i Russland. Og da fikk han jo korreks, og så sa han noe annet som også var feil, fikk korreks til. Og da skalv han jo helt hørbart. Så det er jo et fryktbasert styresett, hvor toppmannen ikke tar sjanser overhovedet. Og hvor den som da, skal man reise seg mot ham, så kommer det til å skje ekstremt plutselig. Men det er jo som en som kjenner dette fra innsiden, er en som heter Mark Galeotti, som skriver fra London, og han sier at det er jo sikkerhetsstyrkene FSB som er Putins egne styrker da, fra han jobbet som i DDR. Det er jo de som beskytter ham, så det måtte i så fall være de som vendte seg mot ham. Hvis vi ser på, du nevnte Tsjetsjenia, ta Georgia, ta Moldova, ta andre land som har på en måte russiske minoriteter. Tror du at vi har sett starten på noe som kommer til å fortsette, eller har vi nå sett slutten på en ekspansjonsvilje som kommer til å få ta seg? Ja, nå har jo Hviterussland er jo nå under russisk, kan man si, makt, i russisk maktsfære da. Tidligere kunne han Lukasjenko balansere. Han var litt pro-EU og litt pro-russisk. Balansering for å ikke være dominert av den ene parten. Nå er jo han helt avhengig av Putin. Så har du Ukraina, som er det største landet. Hvis det da også blir en på en måte lydrike under Moskva, så har du Moldova, som du nevnte, med en russisk befolkning og en enklave Transnistria som kan bli en neste enklave som blir på en måte uavhengig. Og så har du jo Balkan, hvor de slaviske, Serbia, det store slaviske
landet med nabo til Republika Srpska, som er del av Bosnia. Og der er det mest serbere da. Det heter jo Srpska faktisk. Sånn at vi kan jo se liksom konturen av et belte her, dersom dette i Ukraina lykkes da. Men det er jo, vi kan jo ikke si noe mer om det nå da, men det er jo argumentet fra russisk side er jo at der det er russisk minoritet, er de også russiske borgere, og det er det jo, mange er jo borgere i andre land, selv om sant, Ungarn har veldig mange borgere i andre land, men de prøver ikke å annektere landet for det. Blir de stemmerett? Ja, de får jo stemmerett i ungarske valg, de har ungarsk pass, men de er også serbiske borgere, for eksempel, eller rumenske. Så det er jo en velkjent problemstilling i den delen av verden, da, at det, grensene passer ikke med, med folkegruppene, men det finnes jo minoritetsregler om at du har rett til å lære ditt eget språk og snakke ditt eget språk, og så videre. Så, men den russiske argumentet har jo vært at dette er en humanitær intervensjon for å beskytte russere mot ukrainere. Men vi, det tenkte på at vi i Vesten tenker vi at nå er sanksjonene så steinharde at Putin undervurderte reaksjonene, ergo på en måte det kommer ikke mer. Mens motargumentet kan være at dette jo, han har han gjort flere ganger før. Hva tror du hans, hans nåværende tankesett er? Ja, altså de har jo, det er jo sant, de har jo, det har jo vært flere kriger, ikke sant? Og det har lykkedes i Georgia å sementere russisk innflytelse der gjennom disse to små, eller disse to såkalte republikkene. Tsjetsjenia er jo en del av Russland, og der har det jo vært to voldsomme, brutale kriger på 90-tallet. Og så har du Syria, hvor Russland egentlig kom veldig godt ut av det med hensyn til innflytelse. Så jeg tror at Putin er jo ikke fremmed for å bruke militærmakt, bruker den på andre måter enn vi aksepterer da. Men han har nok foregnet seg på at denne, altså, og det som overrasket alle som også militære eksperter, er jo at han gikk for en invasjon av et enormt land. Og det har jo kjørt seg fast tydeligvis. Og disse troppene var jo ikke, de var jo ikke informert ordentlig om hva de skulle heller. Så det at han nå møter veldig mye motstand, og det er sikkert mye på en måte styrker og våpen som er til stede, som ikke vi vet detaljene om, vil jeg anta. At det er mye hjelp, kanskje. Det finnes jo masse private militære aktører i verden. Selskaper som trener og så videre. Sånn at det at han møter så mye motstand i felt, er jo nå en veldig strek i regningen, tror jeg. Men altså, en ting er at han da tydeligvis undervurderte Ukraina og det ukrainske folk. Kan han også ha undervurdert Europa og Vesten, at han trodde det var mer splittelse og at ikke de skulle forene seg sånn som de har gjort? Ja, det tror jeg at det har overrasket meg veldig at tyskerne kastet sin Willy Brandt-politikk, ostpolitikk, på skraphaugen i løpet av et døgn omtrent. For tyskerne har jo vært hele tiden, vi må åpne denne Nord Stream-gassledningen, de er jo over 40% av deres gass er russisk. De har jo ikke villet ha noe militær rolle overhodet. Så det at de sender våpen, det at de snudde, det var sikkert mye amerikansk press der, men jeg tror også denne verdidimensjonen her er jo noe helt spesielt. At her er det et uskyldig land som ikke har gjort noen ting for å forårsake en invasjon, så blir det altså invadert av stormaktsnaboen på en helt sånn tradisjonell, på en måte grufull måte da, med beleiring av byer og så videre. Det tror jeg gjør et enormt inntrykk på tyskerne, for de har jo vært ute før og invadert land. Dette er jo traume, og så skjer det i Europa. Så dette er da litt sånn som da vi hadde Kosovo-krigen, så var det jo uten FN-mandat, det var i 99. Og det var en humanitær intervensjon, mener vi, fra vestlig side. Og da kom tyskerne med Joschka Fischer som utenriksminister, og han var den gamle radisen, 68-en, som okkuperte rektors kontor og var skikkelig sånn postmoderne radis.
han sa, ja, men verdiene her, vi kan ikke stå og se på. Og det, jeg tror det er det samme med, som skjer i tysk politikk, at dette er så graverende at de kan, altså de, da må de endre politikk. Og det at Tyskland har kommet med, altså i den vestlige enhetlige gruppen da, er så viktig. Og Frankrike som leder i, som er formann i EU akkurat dette halvåret, får nå plutselig en alliert i EU for å utvikle en EU-rolle som er litt tøffere enn tidligere. Så dette kan slå positivt ut for EU etter at det har vært relativt mange tilbakeslag med Brexit og sånt på de siste årene? Ja, jeg tenker at Tyskland har jo vært det er jo den store økonomien, det største landet, men har vært helt uvillig til å gå inn på liksom en hard maktsrolle, strategisk rolle for EU. Mens Frankrike har jo etterlyst det i mange år. Macrons hovedprosjekt er jo det. Så nå er Tyskland plutselig en alliert som han kan bygge dette sammen med da. Hvis jeg ser, du sa i sted at det kan være at vi må leve med Putin i 10 år til. Nå sa Sverige og Finland begynner å tenke på NATO-medlemskap. Japan skal utplassere atomvåpen. Tyskland har endret fullstendig politikk. Baltikum er frykter en situasjon. Polen og Ungarn, som jo er leder av, i hvert fall Ungarn, av en gammel antikommunist, i hvert fall ikke noe mer blir spent i forhold til Russland. Hva slags Europakart, hva slags situasjon ser du i disse 10 årene? Ja, jeg aner ikke om det blir 10 år, eller han kan bli jo, ikke sant, noe kanskje over natta, men liksom det du må, hvis ikke noe på en måte uforutsett skjer, så vil han jo bli sittende. Og hvis det går dårlig i krigføringen fremover, så vil han jo kanskje forhandle. Men det er jo tydelig at, ikke sant, Ukraina skal ikke inn i EU og skal ikke inn i NATO. Det kanskje skjer om 20-30 år hvis det skjer noensinne. Sånn at i det korte løp så blir det jo et Russland som styres av Putin fremdeles, eller av en annen, hvis ikke det skjer en revolusjon. Altså, det uforutsette kan skje, men vi kan jo ikke regne med at det skjer. Sånn at det Europa vi ser nå blir jo at NATO må avskrekke mye, mye mer reelt i Østeuropa, Baltikum spesielt da. Vi må bruke mer på forsvar. Det er veldig sensitivt dette området Østersjøen. For da har du Baltikum, 3 land som var sovjetrepublikker før, som vi i Europa ikke anerkjente som egne land faktisk. I hele kaldkrigsperioden. Med russiske minoriteter, bare for å edde det. Ja, og det. Og så har du sør for de landene, sør for Litauen, er Kaliningrad, gamle Königsberg, som er en russisk militærbase. Så russerne må jo kunne komme seg rundt Baltikum, og så har de en, det er en sånn toglinje gjennom Litauen, som er da en russisk transport inn. Men altså, det er jo veldig små avstander, både til sjøs og i lufta. Så det at Finland og Sverige nå er ekstremt opptatt av NATO-medlemskap, det er liksom den strategiske effekten. Det er det motsatte av hva Putin ønsker seg. Tror du at Finland og Sverige kommer til å gå så langt og søke å bli medlem? Ja, altså, jeg tror det er jo klart en prosess. Det må jo ha en offentlig mening, altså opinionen må jo ønske det, og det gjør den for første gang nå i Finland. Samtidig så er det jo i Sverige da en voldsom debatt om dette, som jeg tror ender med, og, altså Finland og Sverige har jo avtalt seg imellom at det de gjør skal de gjøre sammen, for å være liksom sikrere da. Så hvis opinionen ønsker medlemskap, så tror jeg det må være en prosess i stillhet i NATO-sammenheng for å gjøre dette veldig forberedende, slik at det ikke går lang tid fra en søknad til den er akseptert. Men hvis du var Finland, hadde du løpt som bare F til NATO? Altså. Ja, altså jeg vil jo, tror jeg, nå er det jo litt lurt å se det litt an, og ikke være panikkartet da. Se an hva som skjer, men jeg ville da ha konsultasjoner
på kammerset med NATO om dette. Og det har de jo antageligvis. Finland og Sverige var med på NATO-møtene i hele forrige uke da. Du, som nevnte, så har du akkurat gitt ut en bok om demokratiets langsomme død. Og et av poengene dine der er jo at vi på en måte har mistet vår innflytelse som borgere i land, fordi at vi har flyttet så mye innflytelse over til overnasjonale enheter. Hvordan ser du det budskapet i lys av det som nå har skjedd? Jo, altså, det står seg jo godt på den måten at det er jo nasjonale bidrag, som, altså, det er stater som blir enige. Det er ikke EU kan ha sanksjoner fordi medlemslandene er enige om det. NATO kan, det er ikke NATO som sender våpen. Absolutt ikke, ikke sant? Det må ikke være NATO, det må være enkeltland som gir noe til Ukraina, og det kan ikke være for mye våpen, det kan ikke være for farlige våpen, eller for, liksom, du kan ikke gi massiv våpenhjelp uten at det kan eskalere. Så dette er jo veldig tydelig på det nasjonale nivået, men man koordinerer seg, og det er veldig vanlig i utenrikspolitikken, at man koordinerer seg for å ha styrke utad. Så demokratiet, nasjonalstatdemokratiet, fungerer? Ja, det fungerer jo veldig bra nå, vil jeg si, og det forsterker det internasjonale samarbeidet. For det er jo alle er jo, det er jo ingen sånne, ingen land har tydeligvis en opposisjon som sier nei, vi må forstå russerne, og dette er falske nyheter, og ikke sant? Det er nesten ingen som ser ingenting av det som liksom sier at her er det to sider av denne saken. Jeg tror steigan.no er vel en. Kanskje det. Ja. Jo, men du har jo da, i Norge så får man veldig sterk kritikk for disse kablene, våre kabler til Europa. Strømprisen er skyhøy og sånt. Har de rett, altså, at vi har mistet vår kontroll på sånne viktige ting som rett og slett strømmen og sånt? Altså at EU har spilt for litt? Nei, det er jo et indre strømmarked, da, et indre kraftmarked. Mm. Vi har jo frivillig blitt med. Ja. Så der ser vi jo hvor ille det kan bli da. Mm. Så det er jo noe som vi som et demokrati absolutt bør ta opp. Skal vi ha mye mer skjermede markeder da. Men jeg kan ikke nok om strømmarkedet til å vite hvordan det ville fungere da, men det er jo tydelig at Nord-Norge har sitt eget, på grunn av mindre kabelutveksling, liksom, så har de lavere priser, for de har et eget marked da. Men altså, når Norge nå tjener så enormt på olje og gass, så er det jo bare, så må man jo bare subsidiere husholdningene. Kan jo enten på en måte, eller løsningen på dette er jo å subsidiere mer, slik at forbrukeren ikke er skadelidende da. Altså et underliggende og veldig interessant tema i boka di, det går jo på en måte vår evne til å diskutere med folk som er uenige med seg, i stedet for å forby dem. Du karakteriserer deg selv som en konservativ, eller du er en konservativ kristen person som til og med er abortmotstander. Hadde ikke du fått sparken i USA? Jo, nei, kanskje ikke det. Altså, USA har jo hatt mye mer pluralisme, eller disse kontroversielle spørsmål som folk er uenige om i USA, de har jo tunge fløyer på hver side da. Mens det har vi jo ikke her i Norge da. Så det er jo mye mer av kan du si, konservative standpunkter som har tyngde i USA. Men det er jo bare liksom en sånn sideting, for det som jeg prøver i denne boken er jo, jeg er på jakt etter de kontroversielle tingene som ingen vil snakke om. Mm. Altså, jeg spør hvorfor er det noen ting vi ikke kan diskutere? Og hva er mekanismene? Mm. Så ikke sant, hva man mener om det ene eller andre er ikke det viktige, men er det ikke mulig å ha argumenter om ting? Mm. Det er jo blitt veldig sånn en politikk, eller blitt veldig sånn, hvilken gruppe du tilhører bestemmer hva du kan være med å diskutere. Mm. Okay. Menn kan ikke diskutere abort, hvorfor kan dere ikke det? Mm. Så det er jo en sånn mekanisme, og jeg skriver jo om det, liksom Brexit, som jeg synes var ille at britene gikk ut personlig, men de hadde en folkeavstemning, de hadde et flertall, og det var et legitimt svar. Mm. At de
Ikke sant? Vi får respektere da at de gikk ut. Men i stedet så var det en sånn veldig, åja, disse dumme velgerne som ikke forstod sitt eget beste. Så det er det, disse tingene jeg er på jakt etter, jeg tar liksom sånn den motsatte posisjonen av den vanlige som jeg ville tatt, som er liksom å si at jo mer internasjonalt samarbeid, jo bedre, jo mer opplyst og jo mer ekspertbasert, kunnskapsbasert, jo bedre er det. Og så sier jeg, hvis vi tar demokratiet helt på alvor, så er det jo folk flest som skal styre i sine egne land. Men altså, det du viser til er jo at det er jo den såkalte eliten, det er byråkratene, det er politikerne, det er kanskje professorene på universiteter som styrer hva vi skal mene, og de tar da ikke folket på alvor. Altså, du viser jo til Sverige blant annet. Sverigedemokraterne, det var vel 22% ved sist valg. De vil jo ikke diskutere, altså eliten i Sverige vil jo ikke diskutere. Ja, det er et av eksemplene på fra en demokratikongress jeg var på der, hvor vi som var norske, og vi hadde en norsk delegasjon med norsk presse fra Klassekampen og ikke sant, veldig mange forskjellige folk. Og vi ble jo og vi sa, ja, men hvorfor kan dere ikke, dere må jo snakke om Sverigedemokraterne når de er så store, selv om de har den fortiden de har. Og da var liksom det svenske synet at ja, dere har jo regjering med Fremskrittspartiet, det er omtrent det samme. Så liksom, og vi sa nei, det er ikke det samme, men det går jo an å forandre seg, ikke sant? Man må ha et parti med en tredjedel av stemmene kan ikke ignoreres i evighet. Og et annet spørsmål som de ikke ville diskutere var jo denne tesen om at alt er rasistisk, strukturell rasisme, eller liksom ligger inne i, diskriminering ligger inne i samfunnsstrukturene. Og det er jo en hypotese fra denne woke-bevegelsen, og det er jo slett ikke noe som alle aksepterer langt derifra. Så i Sverige er det jo skrevet mye om liksom åsiktskorridoren, at det er liksom så trangt i meningskorridoren. Og folk er redde for å diskutere migrasjon spesielt da. En som heter Riser Gunnarsson har skrevet en bok som heter Svenske tilstander, hvor han sier at snakker du om migrasjon i Sverige, det er en polariseringsmaskin. Ikke sant? Da er det umulig å snakke på en måte på faktabasert normalt diskusjon, for da blir du enten der eller der. Så det er det jeg prøver å få tak i disse her på en måte sakene eller dynamikkene. Hvorfor er det så vanskelig å diskutere uten å moralisere, uten å stemple og ha respekt for pluralisme. Men er ikke det et poeng som til og med treffer akademia da? Vi har hatt saker hvor en professor eller en lektor eller i Bergen får en bot og irettesettelse på å fortelle en vits om tyskere i en time. Du har en annen professor som kritiserer at det er for mange utlandske professorer og nærmest får irettesettelser. Altså, vi har sett en del eksempler på det i Norge også. Det er derfor jeg tenkte på, føler du at du kan si hva du mener i alle sammenhenger i akademia? Ja, det har jeg faktisk alltid gjort. Så jeg har aldri opplevd noe av den slags, på en måte, reaksjoner da. Men når Cecilie Hellestveit sier at vi må ha en diskusjon om hvor mye engelsk vi skal ha i akademia, hvordan bevare norsk som vitenskapelig språk, og så videre, så er jo det en debatt man bør ta, for det er en reell problemstilling. Men det blir da liksom diskriminering av utlendinger med en gang. Så det er dårlig debatt, ikke sant? Det er dårlig vilje til å tenke seg inn i altså det er på en måte å drepe debatten før den kommer i gang. Altså, vi snakker om migrasjon, altså folkevandring, og vi har jo hatt mye av det til Europa de siste ti årene, ujevne mellomom da, men det blir jo ikke noe mindre nå etter krigen i Ukraina. Men er folkevandring et uløselig problem? Ja, jeg vil jo skjelne veldig klart mellom migrasjon eller folkevandring, som er på en måte økonomisk også, utløst av mange faktorer, at du kan orientere deg om mye bedre land. Altså det er jo et valg om å prøve å komme seg til et annet land. Det er det ene, og det andre er jo flyktninger og krigsflyktninger som kommer på grunn av en akutt situasjon. Og krigsflyktninger er jo, jeg er også gift med en flyktning som flyktet som ung gutt i 56 fra Ungarn, og han ønsket jo alltid å komme tilbake igjen. Altså krigsflyktninger og flyktninger generelt
har jo ikke noe ønske om å dra. De tvinges på flukt. De ønsker veldig ofte å komme hjem igjen. Og det, så nå i en akutt situasjon med Ukraina, så er det klart man tar imot, men de kommer nok mange til å ønske å dra tilbake igjen. Så det er en helt, vil jeg si, en veldig forskjellig situasjon da. Men det er klart at sånn migrasjon som fenomen er en megatrend. Og det er jo, det har jo med at du kan sammenligne samfunn. Det har med mobilitet, det har med smuglermuligheter, organisert smugling. Så det er jo en problematikk som er veldig vanskelig å finne noen løsning på. Men den har jo med kontroll av grenser, og det har jo med at man må ha en ordentlig asylsøkeprosess som ikke på en måte er et insentiv for migranter, for asyl er forbeholdt politisk forfulgte, ikke økonomisk migrasjon. Må vi være forberedt på å ta imot mange flere nå de neste årene? Ja, du tenker på flyktninger da, fra Ukraina eller andre steder? Absolutt. Ja, så blir det langvarig krigføring, blir det mer krigføring, så vil det jo komme flere da. De fleste kommer jo i, Polen har vel 1 million allerede på 2 uker. Ikke sant. Polen, Ungarn, Romania. Så det vil nok bli veldig mye å få nødhjelp, få ressurser til nærområdet da. Men er vi flinke nok til å hjelpe hverandre? Altså Italia fikk jo mange her, så plutselig fikk vi komme til Tyskland, og så altså, er vi flinke til å, og nå er det Polen da, ikke sant? Altså, bør vi være enda mer proaktive overfor Polen og si, ok, vi skal ta vår del og sånn, eller det virker sånn at vi ikke er det? Ja, altså hvordan dette organiseres i øyeblikket, det er jo en kjempejobb å få det til. Men jeg tror som en generell regel så bør det jo være at man tenker at bistand, ja, det skal være på lang sikt å bygge samfunn slik at de blir bedre å bo i. Og på kort sikt blir det jo nødhjelp til de områdene som trenger det. Og det er klart, Polen kan jo ikke stå alene med dette. Det har de jo ikke råd til, og kan heller ikke. Det er interessant å lese hva du skriver mange ganger, for at du mener ikke alltid det samme som alle andre. Så, og noen ganger tenker jeg at, nå kommer du til å få bråk. Og et eksempel er synet på Ungarn og Urban, sant? Hvor de fleste liksom, i akademia i Norge vil si at Ungarn er i ferd med å bli nærmest et diktatur, og at demokratiet innskrenkes. Du har et annet syn på det. Får du ikke noen reaksjoner på omtalen av Ungarn? Nei, altså i boken skriver jeg dette veldig tydelig, at det er en riktig kritikk av Ungarn, en legitim kritikk. Den går på populismen til Orbán, at han samler seg makt, at han politiserer rettsvesenet og media, at han skaffer seg mediekontroll. Men det er også en uriktig kritikk som går på hva de bestemmer seg til når det gjelder familiepolitikk, abortpolitikken i Polen, som er et annet sånn land som stadig kritiseres. Så jeg sier man må skjelne mellom den legitime kritikken og den som er på saker man kanskje ikke er enig om. Altså migrasjon, familie, radikal kjønnsteori, alt dette er det store, er de veldig uenige om, Polen og Ungarn på en side, og ofte Vesteuropa på den andre siden. Så det er det jeg mener med pluralisme. Ja, de mener det, de bestemmer seg for det, vi bestemmer oss for noe annet. Slik er demokratiet. Men den reelle, altså kritikken av maktkonsentrasjon og justissystem som er svagt og sånt, den er helt riktig. Du fikk Stavrum og Eikeland, en podcast fra Nettavisen.